stopp för jag passar ut på 3, 2, 1. Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg heter kløven som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker stopp på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. raadinaysaan la magac baxay king waa kuma It's time to welcome back on stage the dashing theatre of India. This man is so dashing, however, because he deserves every bit of this praise. Delivering blockbusters year after year across the socially relevant topics and much more. This actor needs no introduction, like I said. While roles and emerging successful each time, he will always be the original and superstar in our hearts. Please look at coming the ace man of Bollywood, extremely talented, fearless, fiery, and fierce, Akshey, kumar!